look at my ass now. Boom, boom, bam, boom, bam. Junk. Han ene vet jeg ikke, Junk. Han ene landet der, og så var det flyet, tror jeg, også ikke. Og i den gameen der får man så mye mats. Jeg får 81 mats av en palle. Og hvor mye får jeg av denne pallen? 81 her også. Det er... Jesus. Unnskyld om jeg snakker, men jeg må få lov. Så mye for at du ligger på spillerommet mitt. Nico, nå var det morsom da. Matti, fighter du? Jeg er sikker i Matti nå, jeg. Unnskyld for at jeg snakker ikke. Ikke mye feil, da. Let's get them. Jeg brukte ballongen litt høyt opp. Jeg hittet han der i siste du tok ganske mye, men... Jeg driter i kills, jeg. Egentlig nå må vi bare drite i hvem som får kills av samarbeidet. For det er Tormunden. Med flyet. Men han hadde jo flyet han ene. Du kjører siden jeg har sniper. Prøv å fly litt ordentlig også, da. Sånn at jeg kan snipe hvis jeg ser folk. Hvis jeg ser folk, fly ordentlig. Hvis du spammer L1, spam L1. Og så kan du spamme begge de knappene. R1 og L1. Du kan spamme begge de. Hvis du holder inne begge to, så flyr du opp ned. Hei. Sorry, jeg og han Matti, vi skal spille biogrammen. Matti, det er to fly, de kjører. Jeg sniper dem. Bare fly ordentlig. Jeg ser dem ikke engang. Å, fly foran oss. Sniper han. Vær stille, din katt. Vær stille, vær stille. Ikke kjør sånn. Mhm.
Den har jeg tatt. Bak her. Er det en... Åja, den mener jeg ikke nødvendig. Jeg har ikke tatt den. Jeg håper mesterverket mitt kommer her. Bare brems. Sånn, da har jeg gjort 3 av 7. Har Henrik livet? Jeg må gjøre et annet Henrik nummer. Fordi de skylpa den, eller innenfor sykkelen. Det er ikke folk er rone. Jo, det er folk her. Hoppa, Mati. Som er. Hæ? Hvor kommer han fra? Til midten hans kommer, vi er døde. Åh, hvor kom? Og så finner han meg. Hvis du tar han der, så har vi et kill. Nei, så har vi et poeng. Hvis du hadde finisha der, så hadde vi hatt et poeng. Muffe, hvis du ikke maver, så får vi et poeng. Din søte lille, tjukke lille pus. Ja, det er vondt av meg. Jeg drar til juletrehuset. Det kan være 4 kister i det, tror jeg. Ja, det er her. Og jeg drar dit. Jeg når ikke frem på grunn av kontrollen min, jeg er så fucked. Åh, nå får du alt lutet der borte da.
det er så trash! Jævla puttet, ass. Ikke prøv, ass. Fy faen, ass. Du kommer aldri til å greie. Du kommer til å... aldri kommer til å pushe. Du kommer aldri til å pushe den ditt spektet heller. Jeg skjønner hvordan det er så søtte folk der. Vi har null poeng. Og hvorfor den er så trash. Ikke prøv. Oh my god. Ja, du kommer aldri. Nei. Husk nå. Du trenger ikke mer. Husk nå da. Det er ikke kiste der. Ikke lute det huset da. Fy fader, ass. Livet nå, ass. Hører det spammer rundt deg. Åh, nå livet jeg nesten. Da livet jeg nesten. Så livet jeg om 3, 2, 1. Push da. Bruk 3 ballonger. Jeg bruk 4. Jeg vet, ass. Jeg vet, ass. There's no people, dere. Det er ikke folk der. Det er ikke folk her. Det er folk bak der. Nede Greasy, gamle Greasy. Er det antageligvis folk? Inne meg. Meg. Her nede døde jeg. Jeg fikk ikke lov til å få lut en gang, jeg. På grunn av at folk er så sykt trash. Som vanlig. Jeg skjønner ikke hvordan jeg spiller for den en gang. Jeg er jo så trash. Jeg driver og fikk en setting, så ser jeg om Fortnite kan fikse de trashet tingene sine. Det er bare bra. Og så hopper du. Kommer langt. In my mind, in my head.
Det er fordi det er tournament. Jeg sa du skulle ha gått og pusha noen. Du sa du skulle lute litt. Du har jo snart luta hele verden, jo. Det er ikke rart at du brukte opp alle ballongene dine på å komme deg til ett sted. Min, mine. In my stupid ass. In your stupid ass. In your ass. Jeg skjønner ikke hvordan jeg så setter folk i gamet, og det er null poeng game. Hey, yo, P, you wanna come out here? Men det er ikke rart jeg får noe der, tror jeg. Mathias, asj! Stille du, jeg kjøpte den jeg også. Nei, man så stille og skrev. Spør Matti hvorfor han kjøpte Noglops. Jeg kjøpte den jeg også. Han skrev Nog-ops. Nog-ops. Noglops. Nog-ops. Nog-ops. Ta han! Bro, Matti, hvis du ikke tar han, så er det trist for deg. Et kill! Inne mine hendene. Inne mine hendene. Jeg har begynt å aimbot med Skar, ja. Mathias, kan du skrive i chat? Sånn at jeg vet at du er her. Hvorfor tar du ikke metall? Hvor mye er det? Ja, hvor mye maksa stein? Det er antageligvis 500 da, fordi da er det 700, 500 og 300. Det er liksom 200 for min hel hver gang. Slutt ny da. Hvis du ikke får et poeng den runden, kommer jeg til å klage på deg. Helt til du sier sorry. Because you only get sniped and stuff. Og hvorfor har du en deagle? Hvis du bare spør.
Hvis du har han som er rett nedover fjellet. Down. How fast? Oh, oh. 80 kills! 8 og 6 kills! What the? 8 og 6 kills! 14 kills, det svett, ass. De der har sikkert 20 poeng allerede, da. Jeg skjønner ikke hvorfor maks er 30 games. Det burde være evig. Nå... Vi skal spille duo-tormenente. What? For man. Det er mye poeng, ass. Ja, men liksom... Hei, Andrea. Men de har 14 kills. Hvordan kan de ha ett poeng? Og hvordan kan vi møte dem? Enten må det være første gamen deres, eller har Fortnite lagt inn files inn i gamet. For kan da komme kongen. Ikke kom. Jeg vil ha meg ja. Den er min. Ja, men du kan ikke bare spise på rommet. Jeg ber meg her, jeg ber meg der. Ingen kan... Slutt da.
den der. Halleluja. Du kommer til lykke, da. Det er min plan. Mati! Til ferdig maten, da. Bli ferdig med ting i maten. Jeg kan ikke. Kommer du til lykke? Du rekker det i hvert fall ikke, da. Da luter du der du er. Så kommer jeg med luft. Vel, kan du fly? Man får så mye mat i den game-on her, så jeg blir så glad. Men nei, da, det kan jeg ikke. Når jeg får 41 her, liksom 37 nå, og 38 nå. Jeg fikk 41 i sted. Har noen vært der? Hvis du har full shield, og din noen har vært der, da er det fortsatt til. Nå har jeg max wood. Prøv å komme deg hit. Jeg bare håper du tar dem, jeg. Mistet litt liv. Oi! Unnskyld. Jeg er på vei. Jeg må bare komme meg til riften. Ja, å da, jeg var jævlig snill. Der kommer riften min. Gå innenfor kirken. Er den etter deg?
mest, man får tre av en sånn, da. Det er ganske ok. Oh, supply drop, yes! Ja, jeg driver faen nok i den, da. Har du rocket? Jeg sjekker opp den her, ja. No. Nå har maks opp nå, Høgstein Overwood. Til 50, det var det jeg sa. Det er 70, 50 og 300. Ja. Skriv i chat det du synes jeg på, eller du synes jeg på. Jo, ja, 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 litt ned. Skriv chat dere som ser på meg. Fordi jeg hadde lyst, Mathias. Derfor kjøpte jeg Matti Novlops. Er det en bra nok forklaring, eller trenger du en større enn? Nei, men altså, jeg lurer bare på... hvilken grunn var det til at vi kjøpte Noglops? Nei, vi kjøpte... Mathias, du sier at Noglops suger. Du suger. Nei, nei, jeg ga deg ikke å ta det. Jeg tok det forrige, så da kan du ta det der. Du... Hva tror du suger, Mathias? Du suger i Fortnite. hvis Matti Dala er datt Dala. Hæ? Skriv i chat dere som ser på unntatt Mathias. Eller unntatt grisen gris, nå. Unntatt grisen gris. Tar du lootroppet? Du, vi går i spillchat. Bare sånn at streamen kan høre deg. Spillchat. Boom! I år har jeg vært sykt snill. Oi, oi, oi. Det er PC-spiller. Så du det der smilefjesene i chatten? Eller han som knocka noen? Se der. Han drepte to stykker. Sier at du er i svett lobby, kanskje? I know. Jeg er i svett lobby, ass. Hvorfor har vi på Haugan, Niklas? Bare bli der. Jeg kommer. Jeg bare leiter etter noe. Det er en loner her. Hvor? To stykker. Oi, oi, oi. Ikke bli for tøff i trynet. Ok, jeg tøffer meg litt, gutter. Ja, du skyt på dem. Skyt på dem, bror. Faen, da. Var de ikke her? Jo, de er her, da. Han ene er dritlov. Ok, han der er over. Jeg hit han 32, da. Og så 33. Han var akkurat så veldig weak, da. Hva sier det? Matti, hva er det du kaller weak? Kaller du weak 500 liv, eller? Jeg snakker med... Jeg har tre bilskill. Ja, Max okay, Max har valgt. Niklas her. Niklas her.
Jeg må bare reloade. Hvorfor får jeg ikke reloade? Wow! Han der er skitlov! De setter hatt. 1,96. Skitlov, ja. What? Oh, wow. Hvordan har de? Hvordan har de 1 poeng? Hvordan har de 0 poeng? Vi var i 0 poeng-lobby, og hvordan har de 0 poeng? Alle de svette har sitt første game nå. Tydeligvis. Oi, oi, oi. Nå er det mulig igjen. Skriv i chatter, så se på. Gjerne like abonner hvis dere ikke har gjort det. Oi, oi, oi. Nå er det jul igjen. Da har vi tatt heften igjen, da. Du er et dårlig skriv, Mathias. Eller du er et tynt skriv. Han bare, nå, det er et dårlig skin. Åh, jo, vent. Red Nose Raider. Red Nose Raider er 100 ganger bedre. Men du er 10 ganger dårligere enn Noglops, da. Dårligere enn Noglops. 10 ganger. Sålt i fjellet. Skal vi prøve sålt i fjellet? Du drar døst i fjellet, jeg drar sålt i fjellet. Mathias, har du begynt å høsle om dagen, eller? Oi, oi, oi. Nå er det vår igjen. Mathias begynte å le igjen. Å nei. Ikke prøv deg. Mathias begynte å høsle om dagen, nei. Oh. Hva er deg? Dette her er ikke bra, så helt normalt, ei. Fy faen. Første gang vi gikk på Norskisa, drev Rollstone 4. Nei. Gruppekjø? Skjønner du hvorfor litt av seg et gruppekjø? Nei. Jeg hører deg jo, din. Ofte. Den kommer på. Oi. Nå er det jul igjen. Mamma og gutta mine har begynt å høsle om, og da er fisøen. Dette her er ikke fritt som helt normalt, ei. Fy søren. Dette her er ikke helt normalt, men dette er galt, ei. Fy søren. Fy søren, faktisk, men fy søren. Jeg føler meg så svart. Ah, faen, kan du holde kjeft? Nei. Jeg føler meg så svart når jeg bruker denne. Jeg bruker en hakke, så jo flere kills jeg får, jo mer skinner den. Jeg bruker en hakke, sånn der kærlighet. Den grakka der, den er ikke trygg, ass. Du kan treffe, du står i Mexico, du kan treffe en til du har slått med en, jo. Den er ikke trygg. Jeg lover deg, du kan gjøre det. Bare prøv nå, du kan treffe en. Bare prøv å stå ved huset, så pickaxer du, så står det en ut av pickax. Oi. Nå kommer jeg med... Hva er det jul igjen? Jeg vil ha en statue av meg, og... Hva er det første Fortnite-spiller? En. Oi. Fikk vi ikke ett kill forrige runde? Fikk vi ikke ett poeng? Jeg tror vi fikk ett poeng forrige runde. Men det er greit, da. Bare vær sånn.
feiler ned. Oi! Mathias ringer meg. Skal jeg svare han? Du, Mathias, hjelp på stuen min. Jeg kan ikke svare han nå. Det er en 10 person her. Mathi, fighter du da? Ja. Jeg prøver å redde deg. Jeg kommer med stikkbom. Redder deg, Mathi. Redder deg, Mathi. Ja. Redder deg, Mathi. Faen, de har vinket oss. Skal jeg skyte ned? Skal jeg skyte ned? Jeg har minst der. Oh, wow, skyte ned, skyte ned. Herlig, de begge er one hit. Han ene oppa. Herlig, hvor er det farlig da? Han ene kommer her. Han ene kommer her. Han ene kommer her, Niklas. Herlig! Skal jeg få ut hans værsel? Du, Matti, kan du drite til meg? Ja, men du, jeg har drite og lille ut, jeg har ikke pump en gang. Men det har ikke jeg heller. Jeg har ikke shotgun. Du har shotgun, jeg har hørt deg skyte der oppe. Jeg sa jo du hadde shotgun. Ja. Nå skal jeg få se om jeg får lute til den andre, ass. Men du har drit mye mats da, det har ikke jeg nå. Det er medkit her. Åh, jeg må skru på den settingen. Jeg skrudde av i sted. Altså, den der sur, den settingen der. Hvor er den? Hvor kan jeg løpe og gjøre det? Ok, kan du droppe meg litt mats? Hvor mye mats har du? Jeg har ikke mye selv. Sammen har jeg 150. Hvorfor? Sånn. Jeg har 150. Her? Tok ikke du dem begge av? Nei, jeg tok én. Han ene var nokka fra før. Jeg skjønner ikke hvordan. Ja, hvem da? Han bare lå her. Var nokka her. Han var dritvig, for jeg hittet 36 headshots da. Og så 25 body. Av liv. Begge ting av liv. Oi, oi, oi. Nå er det jul igjen. Kan være sånn at jeg gjør det vondt i hodet. Ja. Red Nose Raider, den er sikkert veldig bra, er du? Hvem sier det? Mathias. Han sa Red Nose Raider er 100 ganger bedre enn Noglops. Mora mi er 100 ganger bedre enn mora di. Osh! Ja, jeg må kødda med noe. Ja, men... Gjorde du det, da? Jeg klikker, men det får du. Jeg skal ha max food, jeg. Jeg har max food, jeg. Jeg har max food. Der, ja. Og så har jeg... Skal jeg få 300 tall? Oi, oi, oi. Nå er det jul igjen. Var det ikke sånn at jeg ikke skulle synge på den? Om du starter... Vi ligger oppe og står til det da. Ja, vi gjør det. Ja, ja, ja. Det gjør vi, ja. Ja, bare slå til det. Det har faktisk jævlig vondt å gjøre det. Jeg sa ja, ja, ja. Er det folk der? Vet du også, du har noe sånn her, får du en sånn og springer her. Jeg vet, visste du ikke det på en video mitt? Jo, jo, jeg visste det. Jeg bare sa det nå. Jeg skal hoppe, jeg ser. Streaming, look at that. Is da. Ble rett for at jeg skulle komme. Jeg skjønner hvordan Henrik og Nikolaj greier å falle av de her. Det er ikke vanskelig å holde seg på de her. Faller de av de? Ja, de faller av de hele tiden.
Jeg husker når vi to krasjet inn i hverandre og falt ned der. Vi ledde oss. Det var fint. Oi, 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 oi. Det ligger en big shield der. Men jeg sa... Det er 280 for å miste no full damage. Oi, nå skal Niklas... Mamma, kan du åpne døra til rommet og så lukte den? Miffle, eller... Glem det! Nå er det jul igjen. At det skal være fyrset. Ho, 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 ho. Nå er det jul igjen. Så, I'm back, back, back. Arri! Arripa! Arriba! Skriv i chat, du som ser på. Åh, jeg føler meg så svett på den hakka. Hvilken pakke? Hvilken hakke? Få se hvilken hakke. Kjøpte du den? Ja. Jeg trodde du hadde ikke hadde råd, jeg. Ja, men jeg kom opp på time, så fikk jeg 200 råd. Oi, oi, oi! Det er som du poser. Da fikk jeg 200 V-bucks. Da hekker det. Smoke weed. Det kaller man svettbaner, eller? Mamma? Enten har han ikke giddet å tatt opp hod, eller hun. Eller så tatt opp hod? Hvem som helst kan ha makt hod, da. Jeg har 9 shotgun-ammo, jeg burde ha fått en shotgun-ammo der. Ja, se her da. Så mener, bror, du har jo... Du ga meg mer enn jeg hadde, jo. Så mener. Hvor er de egentlig? Jeg tror de dro inn i den graven her. Ja, her er de, vet du. Vi får highground før vi snakker. Jeg kommer til å nøyde deg. Informasjon. Ok. Han er ikke inn i vår, da. Jeg har bomma. Issi, du kan få lute til han ene. Han siste jeg drepte. Ok, jeg kan ta lute. Ja, her. Oi, Issi døms da. Issi døms pengs da. Jeg har makset valgt det. Ja, men du Matti, tar du koden når du har lyst til plass? Mot medkit, ja. Ja, rockets. Ja, minis. Ja, rockets. Da trenger du ikke ta den. Da er jeg rockets. Men jeg tar minis. Ok, jeg tar med 7 minis. Jeg kan ta med så mange jeg kan. Jeg har den. Det er flere folk her. Halleluja! Halleluja! Å fy faen, hun er lovt. Jeg skal bare ha den legendary heavy legendary shot pumpen her som ingen har tatt. Det er en dude hos meg. Og så er det 2 folk på meg, vet du. Harley. Det er 2 ganske svette snipers dude på meg. Ok, jeg kommer. Jeg bare lukker han her. De her er så svettet at det går ikke an. Ok, da kommer han. Fra hver sin side, vet du. Bare vær sånn.
Hver sin sett side, vet du. Ja, Niklas, skal vi launche inn, eller? Hvordan var ikke det headshot? Hvordan var ikke det headshot? Jeg skjønner ikke. Ja, skal vi launche? Ja, jeg kommer opp til deg. Ærlig. Jeg kom opp da, jeg kom ikke opp da, jeg blir inbot da. Ja, her Niklas. Nei, jeg bruker minis. Åh, hvis jeg dør nå. Ja, men da må du launche. Ja, men jeg var helt der nede da. Veldig langt å gå. Oi, oi, oi. Jeg kommer ikke til det. Jeg kommer til å bli innbått da. Å, jeg så den sammen med helvise. Orka ikke å dø av den. Vent, er det noen som har dødd her? Det er noen som har dødd der inne, jo. Jeg trenger ikke medkit. Ok. Jeg trenger... Ok, bare ta medkit til det, for jeg lager noe. Men da får jeg ikke tatt med minisene. Ja, men jeg kan ta de. Nei, da, jeg gidder ikke å lyfte dem. Jeg droppet bare hunting min. Hunting suger uansett, så. Ja, vi går opp her, for her er det folk. Jeg må nesten bruke medkit først. Jeg får ikke her da. Åh, cheats us. Cheats us everywhere is cheaters. Hvorfor cheater alle med sniper? Everyone is cheating! Sier du at jeg cheater, så mistet han null damage av det? For meg så mistet du damage. Hva faen da? 7 kills, hvor mange kills har du? 1. Herlig. Da har vi maks kill. Nei, maks med... Men vi må få femte... Er det ikke femte? Femte... Tredje og andre og første? Ny shotgun her, hvis vi da. Ny shotgun, ja, legendary 9. Ja, også legendary 9. Halla. Vi skal spille Duo Torment. Niklas? Ja, der bygde du. Og så er vi her inn på da. Alt til meg. Det er ikke litt bra strats vi har. Du blir aimbotta, så kommer jeg bare blæ. Ja, men jeg mister jo sykt liv. Oi, har du minis? Nei, jeg droppet det. Nå kommer jeg til å dø. Hva står du da, så trekker jeg? Åh, vi er i topp 10! Topp 3? Vi er på topp 3? Ok. Er han oppe i treet? Nei, han er oppe i her. I basen sin. Men hvor blir jeg nøyda fra da?
på basen hans. Hvis vi tar han, så er vi topp 2. Det er ikke en greie. Og så er vi helt kjita! Drit i meg! What? Kjitsas! Evolve is cheating. 8 kills! Hvordan er vi 1 poeng? Hvordan har vi 7 poeng? Nei, men spørsmålet er, hvordan er vi 1 poeng? Hvor er han 1 poeng? Han har 1 poeng. Han har 1 poeng før den runden her. Hvordan... Loneren der, ass. Jeg var taper. Han var ikke loner. Jeg vet det, men han taper, ass. Hvordan har ett på ikke ett? Hvordan har han ett? Jeg begynner å lure på om vi møter høye folk. Hvis vi gjør like bra den runden her... Nå kommer vi til å møte svette, da. Men hvis vi gjør det like bra den runden her som vi gjorde forrige, så får vi 7 kills i den gangen også. Hvis vi kommer oss på tredjeplass og 8 kills. Og hvis vi gjør det neste runde deretter der også... Ja, yes, let's get him. Oi, oi, oi. Ja, du møter jo 7 poenger da. Ja. Husk det. Matti, må dra med oss. Vi drar Paradise, greit. Paradise, nå er jeg kanskje litt lavt nede da, men... Åh, det her er så... Åh, vi drar Mansion. Eller hvor drar vi Paradise? Hvor drar vi Paradise? Mansion? Ja, ok, Paradise. Ok, da... Men jeg er glad i det nå. Ja, det må du. Nei, vi tar Mansion, for du ligger lavt. Jeg ligger lavt. Everyone is cheating. I know, hvordan sniper deg der, begynte jeg å lure på. Svette sniper. Jeg går litt, Tripper. Er det en svettere sniper? Kan hende var Løkka, da. Han tok akkurat Løkka-dud ut, ass. Han hadde 7 kill, nei. 7 kill setter deg etter før han drepte deg. Ja, jeg hadde 9 kills. Nei, du hadde 8. Nei, jeg hadde 9. Jeg vet. Jeg har mini. Nei, det trenger du ikke. Fuck, ass, jeg drakk min skyld. Jeg har minis jeg også, som jeg vil ha med, fordi det var bra at jeg hadde minis i den fighten vi fightet. Ellers hadde jeg blitt noe for at du kom ut for det. Oi, oi, oi. Nå er det jul igjen. Er det folk her?
Kan du ta minis? Ja. Der ligger det her. Matti, fly! Fly! Det er ikke fly her. Jo! Jeg visste ikke engang at det var fly her. Og er det nede? Ja. Oi, da vi fly nesten utenfor mappen da. Vi må fly utenfor mappen. Vet. Kan jeg fly? Takk. Jeg vil fly. Takk. Fly utenfor mappen litt. Så flyr vi utenfor. Skal vi stikke til skilpadden? Nei. Nå møter vi 7 poenger nå. Ja. Så nå kan det bli en skolmørs her. Det ligger en skal der. Nei, det er vi har. Hvor da? Du går mot den nå. Ja, jeg tar den. Jeg bare sjekker om det. It's people in here. Vi tar hvertfall fly. Jeg får ikke speeda, jeg. Ok, kan du passe deg? Nei, jeg flyr mot folk her, ikke? Jeg vil ha optikus. Ja, hvor skal vi? Leaky Lake finnes ikke. Det er folk her. Jeg vet det er lykke. Nokka jeg. Hva blir jeg inn bort da? Wow, det er så kæmpe at jeg begynner å gråte. Herlig, Niklas! Gå og tasje et skinn der oppe. Kom ut på bom! Oh,
Finally! Han er inni der! Nei, ikke der, inni der, ja. Niklas, prøv å gå for finally. Jeg vet det, vi får ett kill til finally. Ystras. Nei, ja, Klaus her i! Hvis jeg greier det her, ass. Let's go! Herlig, Klaus. Vi har fått ett poeng denne runden her. Skal jeg gå full camp resten? For poenget? Tenk hvis jeg greier det her. Det er første gang jeg greier en tournament. Og vinner? Ja, og får 20. Blir det deg også? Ja. Bare tenk hvis jeg greier det. Vi kommer til å bli hyllet av vennene våre. Jeg trenger skyldene her. Hvem er Sebboy 1000? Du har også veldig mye match. Nei, men halv. Det er altså kjapt ned til det. Jeg skal bare rocket. Ok, da kjemper jeg her. Jeg må bare ned på do. Ok, det er folk som fighter. Ja. Digg! Åh, det er så digg! Akkurat innenfor. Jeg skulle ønske det var topp 10, topp 5 og topp 1. Og topp 3 da.
Det er et fly rett utenfor, tror jeg. Har du gjort gruppa privat nå? Nei. Kan du gjøre det? Det bør være topp 5 snart hvis det er duo. Så er det når det er 10 personer igjen. Da må det være 9 personer igjen eller sånt, for at det skal være mindre enn 10 i hvert fall, for at det skal være topp 5. Ok, det er 12 personer. Oi, oi, oi. Nå. Ho, hoi, hoi, hoi. Nå er det jul igjen. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Det er 12 personer igjen. Jeg håper det er sånn 9 eller 10. Yes! Det er ikke bra da, hvis det er proffe folk. Det er ikke bra. Nå er det 11. Det var en som ble knocka i stad. Jeg håper ikke han har blitt reviva. Faen, det er sløkket. Hva sløkket var det? Hva sløkket da på en stund? Bli finisha, bli finisha, bli finisha. Bli finisha, bli finisha, bli finisha. Sjekk det opp, eller? Nå er vi snart på topp 5. Håper jeg. Men jeg tror det er mange soloer. Nå tror jeg det er mange soloer. Men en gang jeg går ut, så kommer jeg til å bli teamtagget. Men lykke sirkel! Det er det verste jeg hadde. Hvor er det snart? What? Er det 100? Ja, 100, ja. Det er bare langt unna hverandre, altså. Jeg hørte ikke snarken engang. Oi. Ja! 10 points! 10 points! Men hvis han tok to stykker, kan det bety at det er svettige folk i gamet mitt. Han dobbelt uten, han er svett, ja. Hvorfor er du ikke nede? Se på videoen min. Heftig, ass. Hva er Niklas? Sånn. Hvorfor er du ikke nede? Fordi jeg må ut en gang. Ja. Ja, du begår, for han svetter to unge med noe. Nå tok hun tiden stikk til landing.
Hvis svettungene blei... Hæ? Vi er vel topp 5 snart oppe? Vi har allerede topp 5. Det har allerede kommet. What? Kavros! Kavros! Hvordan må... Åh, to shotte meg! Åh, fy fader, ass, cheats. Han headshotte meg ikke denne gang. Og camper. Åh, jeg gidder ikke her, ass. Cheats, yo, cheat, bro. Niklas, det her klarer vi. Kom igjen. Vi ringer så... Vi har to timer på oss, men jeg kommer med å dra snart. Ja, jeg må sikkert dra med en time. Fokus, gjerne like, subscribe om dere ikke har gjort det. Jeg og Niklas går litt svett i hånden her. Dette er tormenten jeg har mest poeng. Vi prøver å vinne, greit? Vi prøver å vinne, men... Hvis vi får vinn med 4 kills. Eller 6 kills, så er det digg. Da er den nesten ferdig. Da er den nesten ferdig. Hvis vi får 8 kills, hvis vi får 8 kills. Hvis vi får 8 kills, da er vi ferdig. Nei, da har vi 19 poeng. Da bør vi klare det. De... Nei, hvis det blir vinn, så blir det... Halla, Robin Hood Rage. Rages. Halla, Robin Hood Rages. Velkommen til stream. Gjerne like og subscribe om du ikke har gjort det. Kan jeg fly fly som er her? Kan ikke jeg gjøre noe siden du gjorde det forrige? Ja, den som ikke har... Den som får sniper... Flyr ikke. Jeg bryr meg om jeg flyr. Jeg luter de to øverste etasjene, greit? Og jeg får den nederste, hvor det ikke er en dritt. Så flyr du ned og tar sikkert alt sammen. Hva tar jeg de to neder? Jeg tar med en pump siden jeg tasher en pump på dalen. Eller har du pump? Nei, ja takk. Fire pump der. Jeg har droppet opp den her. Husk at jeg skal ta den helt nederste tasjen nå. Er det mulig at jeg finner ikke sniper? Skjønner egentlig ikke hvorfor du ikke farmer.
Hvis du ikke vet hva det er på Snapchat, jeg sender det til deg nå. Bare spør. Jeg kommer opp til deg. Så bare si, hvis du spør, så bare spør hvis du lurer på hva det er. Jeg har maxwood, ja. Skulle ikke du komme opp til meg? Du kan bare ta på meg, så vi kjører. Du kan ta på meg. Det er en neil, ikke sant? Nei, det er en hund. Du lurte dårlig, altså. Og 75 skil til deg. Det lå en big skil der som du ikke hadde tatt. Vent da. Har du pump? Oi. Hvor er pumpene? Den har jeg droppet. Der. Bare gå opp i andre etasje. En til opp. Ja, jeg skal bare ta blå sinke. Nå kommer jeg. Ok, men blir vi skutt, prøver vi å bøye så langt vi kan. Og så det er folk der. Det er noe med folk der. Kjører du? Ja. Ja, de er der. Rett foran. Du kjører den. Der. Jeg svetter. Ødelegg fighten. Yes, GG! Herlig. Tar du slurpen? Tar jeg en big boy? Eller jeg sparer. Har du litt light bullets, eller jeg har 22 skudd? Jeg har litt. To kills. Skal vi gå bort til flyet vårt? Kan jeg kjøre nå? Kan du fjerne ekko-fly? Oi! Der, ja. Det var litt hardt ekko der, altså. Hvorfor tar du ikke sopper? Jeg ork. Der er flyet vårt. Hva er det den evangelen her? Ok, comeback først da ennå. Det er sikkert der de fikk comebacken eller sånt. Hvor mye arm har du? Jeg har 240. Fly til kysten. Eller vi trenger kysten. Ser jeg noen som flyr om? Da kan vi ikke fly nedover. La meg fly da. Jeg kan fly nedover. Ja. Du ble det da nå. Jeg tenker det er bedre hvis vi bare gjør sånn. Nei, fly ordentlig.
Vi skal prøve å fly mot dem. Den har Og jeg skal bare legge ut på ham. Der. Jeg tror det er derfor vi ikke vil bli der og sette. De hittet meg til rommet. Det er sykt sette. Vi går inn i det huset her. Jeg hopper av nå. Jeg bruker en big boy, ja, siden jeg mangler ni, så har jeg en masse. Slapp fra Else. Strek. Hjerte. Oi, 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 hva gjør du? Hvorfor kan vi ikke edite det? 1, 2. Ja. Folk kan ikke si at vi inne har en kabin. Ja, det rymte jeg, fuck. Det er ganske bra. Bortsett fra vi må ha en bedre plan. Hva gjør du? Jeg går ned og farmer litt. Så må vi ha det. Prøv å bygge stein. Jeg har ikke så mye stein. Okay. Nei, bare sånn at folk ikke kan se. Kan jeg være med? Vi tar tid i shoppen. Kan vi spille med dere? Hvem skriver? Kan jeg styr snakke? Ja, dere kan sikkert spille med meg. Dere kan spille med oss i morgen. Hvis du vil. Hvem er det som snakker? Nå skal vi spille tournament. Hvem er det? Det er noen. Vær snill og subscribe om dere ikke har gjort det. Kom inn. Vi lagde så bra greie, og så nå er vi ikke inne i sirkelen. Bare camp, ser vi noen. Prøv å holde oss uten. Vi går inn i walling og gjemmer oss. Følg til meg. Pass på de som er da base der borte, sånn at de ikke ser oss. Lag base hvor da? Der borte. Men vi gjemmer oss. Inni et hus. Vi gjemmer oss inni et hus her borte. Ja. Har jeg traps? Ja, trap. Lur på når den der i der skal vi åpne. Hvem var det som spørte om å spille egentlig? Nei, det var noen der fra. Shhh. Ikke bli åpen. Den du der. De suger. Ja, han suger ikke da. Du måtte vise oss.
skill. Det var noen skill. Jeg hittet en lyr. Nokka igjen. Teambitten sa dritfort. Han gikk inn ute. Ikke si at du tok alt ut til han jeg drepte. Jeg måtte bare ta for å få alt ut. Du tok det bare for å... Dritt i å gå etter han. Camp. Nå går vi camp. Vi mangler ett kill. Vi mangler ett kill, ja, jeg vet. Hvordan vet du at han teleportet inn dit? Nokka du han som prøvde å følge. Nå vet jeg hvor han er. Du vet at de har rufft å gå her. Kom. Kom da. De har laget et perfekt sted til oss. Men det er folk her. Hitta han. Hitta han 44. Han gikk inn i portalen, men jeg er redd for at vi går igjennom portalen til døver, tror jeg. Han er her. Vi har 12 kills. Nei, jeg mente 12 poeng. Sorry. Herlig! 14! På 5. plass får vi 3. plass. Vi har rift to go, kom! Rift to go! Åja, bare bruk den. Jeg må bare passe på. Nei, jeg må reloade. Ja, det var det jeg også gjorde. Klar? Det er folk her. Launcher oppe.
28. Jeg vil skyte deg. Bare ro med. De er ikke proffe. Tar du han? Harry? Finish? Harry? Hvis jeg tok der, så er det sykert det, eller de har sett det. Og GG da. Og bruker minis. Og glass dårlig. Jeg tar 100 skjøen da, jeg tar 100 skjøen. Vi trenger tre til. Tre til så har vi sånn, ja, han har 7 kill, så han har 2. Og vi hadde... Ja, vi hadde mer kill til henne. Vi hadde like mange. Vi hadde like mange. Begge to, begge lagene hadde sånn. Han ene er dritlo da. Ja, jeg vet det, jeg tar 100 skjøen. Han ble knocka. Ja, han ble knocka. Men er det ikke, får man ikke poeng for tredje plass? Jo, vi fikk det. Der. Det var en annen som vant. Han, Gigi da. 3 poengter. 3 poengter. 18 poeng står det på meg der oppe, og så står det 17 der. Matti, vi må greie der. Hvis vi lander mansion igjen, da kanskje vi greier det. Kan vi spille sammen, men kan vi joine? Vi joiner etterpå, jeg har goldshoten. Vi joiner. Ja, men sorry, nå skal vi bare spille... Jotormene, til vi greier det. Til vi greier det. Selv det når dere trykker ready. Ah, sorry, nå er vi på waiting for server. Sorry, neste runde, neste runde. Vanlig du. Ah, sorry. Vi skal liksom, sorry. Vi må liksom greie det der 3 points til. Det her er tournamenten jeg har fått mest poeng på. Jeg bare lurer på om Matti er ikke hype. Ja, sorry, jeg rakk ikke å telle med. Nei, men du er ikke hype. Det er jeg begynner å lure, du er ikke hype. Men det er fordi jeg har vondt i hodet og klarer ikke å være hype. Det var det verste jeg har hørt. Hva på chatten, folkens? Bare 20 points. Nei, du må si... Og vi har spilt under 10 matcher. Du må si det nå vi får det. Ja, men husker du ikke, vi var litt deppa på starten og sånt, at vi ikke skulle klare det. Men hva er det vi sitter her med nå? 17 points. Ja. Tenkte meg det er Niklas og Matti. Hoi, hoi, hoi! Herlig, folkens. Niklas og Matti er best duo in the world. Hvem skrev det? Jeg sier det. Alle bare hoi! Hoi, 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 hoi! Hoi, hoi, hoi! Hop in the chat, folkens. Hop in the chat, folkens. Hoi in the chat. Hop in the chat. Ja, nå må jeg ha på chatten på 17 points. Hvis vi... Skriv ja hvis dere stoler på at vi får 20 poeng den runden. Ja, folkens, hørte dere hva Nick Tia sa? Bare hør på han. Niklas, jeg tar de to øverste etasjene. Jeg tar de to nederste som vanlig, og så tar jeg utegården. Bare hør på han. Skal jeg si deg hvorfor vi vinner? Det er fordi jeg har sett bildet av Hanne Krog. Hæ? Hvem er det? En jævlig deilig jævlig. Alle for deg er deilig. Bare... Er det noen som har skrivet ja? Ja, jeg har ikke sjekket. Hvorfor har du skrudd det sånn at du ikke ser lenger? Sånne serier og kommentarer og sånt? Nei, for det er mye bedre. Jeg synes ikke det.
Ja, men det er bedre for de som ser på. Ja, men da liksom, da er det mye liksom for deg å liksom melde inn. Look at that. Look at that. Du, Matti, I have a present for you. It's a heavy snoppe. Kan jeg? Kanskje? Kanskje, kanskje? Ja, men takk for meg. Ja, kanskje det. Denne runden skal jeg fly. Denne runden skal jeg fly. Ja, jeg fløy for det, så ja. I have a present for you. A heavy snoppe. Kaffe? Kaffe, kaffe? Den her, den liker jeg. For nå er du epic, og jeg har legendary. Å, tusen takk. Da er vi farlig, ass. Hvis du har epic, og jeg har legendary, da er vi farlig, ass. Og forrige game hadde begge vi da, ikke sant? Jeg tror det, jeg tror det. Skriv i chat, det synes du som ser på. Skriv spam hype i chat for 17 points. Hei, Matti, spiller du på sesong 7, eller? Hvem sier det? Hei, Matti, spiller du på Caroline. Halla, Caroline. Velkommen til stuen. Ja, jeg spiller i sesong 7, ja. Hyperchatten, folkens, for 20 poeng. Kommer du til meg? Eller jeg kommer opp til deg, forresten. For jeg må også farme. Jeg kan bare farme et flott, takk. Det ligger litt ut der, takk. Headass points. Ja, Mathias. Det er ikke akkurat headass. Det er proff points. Vi har jobbet så hardt. Vi har jobbet så hardt for å sette points. Ikke så hardt, men litt hardt. Niklas, det ligger masse mod der rundt omkring. Ja. Bare ta ballongene igjennom veggen. Jeg kommer. Mathias bare, her er ass points. Ja, takk, Caroline. Hva skrev hun? Skal du ha points? Det er en jente, så det er fint. Gutter er kule, jenter er fine. Der bor han. Har du chatten på snart? Har du tatt opp alt hodet som jeg har gått opp i meg? Ja. Kanskje ikke? Nei, det ligger masse her som ikke du har tatt. Åh, det er bak der da. Det går 21 her. Skytter her. Så ligger det litt der også. Jeg bare tar det her også. Så ligger det 6 her, så ligger det 19 der, så ligger det 25 der, og så ligger det 25 der. Skriv i chat, det er hun sette. Hvor er flyet? Det er parkert bortfri, der står det en riktig tilfell med trær. Bare hent trærne, så jeg skriver meg, eller jeg skal flyve av meg. Mathias skriver bare, herres point. Det kalles ikke herreis, det kalles proof points. Ja, bare jeg sa. Jeg har abonnert på kanalen din. Ja, tusen takk, Caroline. Ok, sitt sete. Å, det er jeg som styrer. Å, ja. Nå vet du ikke det. Nei. Det var akkurat det samme som vi sa. Ok, sånn. Jeg skal bare legge den i planen. Du bør sitte der, ved siden av meg nå. Ikke fly, jeg prøver å skjøre.
Over. Ikke sett deg i setet, da. Det er ikke mitt. Vi bare står på hver vår side. Høy på chat, folkens. Vi kommer til å få 20 points i runden. Kanskje. Det er folk her, da. Ja, det er derfor vi ser igjen. Jeg er ikke god på den nå. Haha. Vi kommer ikke til å få points nå. Jeg er feil, da. Og de her var litt søtte. Herlig. Kjærlig. Pass på, det er min... Jeg hater den der dynamiten. Hit han 1.31. Åh, han har sett, ass. Pass på, solen er dritsett. Det er sett, ass. Ja, hun er lå. Jeg trodde den skulle være så bra, den nye kiosken. Jeg trodde ikke folk skulle være så søtte. Hvor mange ser på streamen? Jeg vet ikke. Niklas, neste gang går vi ikke for push. Nei, vi skulle bare fortsette å skyte på dem med fly. Ja. Jeg brukte danske, nei. Kommer snart. Eller, vi må vinne det her med Noblox, ass. Menschen igjen. Ok, Mathis Lindstrøm, hyperchat får hvertfall ett poeng. Ja, men da kan vi ikke gå push. Hvis vi ikke går push, da kan vi faktisk få. Fordi det var det som skjedde forrige gang. Når vi var i Wailing. Vi gikk ikke for push, men vi fikk 3 eller 4 points til game. Det er stream snipers. Det er dra folk. Kødder med meg. Vi får på å drepe ham. Ja, det er én person. Det er én person. De prøver å splitte seg. Jeg tror de er så proffe. Åh, legend, det er jo digre, det må jeg ha. Nei, greit. Åh, nå! Jeg har 75! Åh, wow!
seks. De der er så søtte. What? Å, de er så søtte. Søtte. Men det er Stream Snipers. De lander der. Stream Snipers. De tre siste poengene tar jeg med... Galaxy. Galaxy. Jeg tar de tre siste poengene med Galaxy. Med Galaxy. Skriv chatter som ser på... Og så liver du din. Niklas. Ras. Nungani. Folk vil ta på chat og svette vi med. Nå møter vi bare svette folk, da. Mansion. Vi kommer til å dra folk hit, da, men. Jeg vet. Men de blæste vi. Nei. Hvis jeg liker svette som det forrige. 17 poeng på det der. De var egentlig dårlige, det var bare at de hadde så sykt løkk. Ja, de hadde sykt løkk. Jeg kunne egentlig hugga han. For jeg gikk han først 75. Ok, det kommer flere til folk. Det er litt mest bra, da. Ok, jeg lutter de to øverste. Jo, det lander folk her. Hvor lå er han? Ett liv. Du hittet han ikke. 100 liv? Hæ? Jeg hittet han ikke skil. Ja, det var fordi han tok det. Jeg bryr meg ikke, Mathias. Bare hold kjeft. Det gjør ikke jeg. Det betyr at han hadde 1 HP. Hvorfor? Ah, skal vi lande løkk inn i klass? Ja, det vil gjøre det. Ikke mat der. Skal vi spare mange? Mark junk, for da er sirkelen med oss. Svett. Jeg pleier som regel å make. Jeg pleier som regel å bare gjøre sånn. Så ruller liksom rundt hele der sirkelen skal være. Den sirkelen skal være sånn her. Og så når jeg er ferdig med det, så er jeg bare ikke til. Og så når jeg med en gang jeg lander meg, danser dance moves. Og så er det... Let's go. Nei, jeg danser golf clap. Mathias skrev head ass points. Head ass points.
Og så skrev han Rednose. Og skrev han Rednose Raider er bedre enn Noglops. Er han kjent? Se på meg, Mathias. Se på meg. Ser du som jeg bryr meg? Han skrev aggressivt, så jeg orket. Jeg bare blokket midlertidig. Midlertidig. Har Niklas en YouTube-kanal? Må stikke nå. Har Niklas en YouTube-kanal? Ja, han har en YouTube-kanal. Hvem da? Hvem da? Skriv i chat dere som ser på. Jeg rekker ikke. Jeg må ta Chiny House. Jeg må også ta Chiny House. Kan du ikke bare gå til løkket, da? Nei, det kunne vi sikkert. Ok, jeg kan ta kista her. Jeg kan ta kista her oppe. Så vi tar en kista her. Så du hva jeg fikk? Nei. Hva heter den da? Den heter The Kings. Ja, men hva var det du fikk? Rift to go. Ja, det er bra. Skriv i chat dere som ser på. Det landet folk her. Å, det er stream snipers, ass. Hva faen, det kaller man. Svetter jeg. Det er svett her og alt. Hvorfor må det være streamsnipers hele tiden? Oh, wow. Hvorfor lander han da? Er det fullskudd eller hva skjer? Det er en der, og så en der, ja. Dette er streamsnipers, fordi ingen drar så langt. Hallo. Skal jeg chatte dere som ser på? Matti, vi må... Hvorfor får vi ikke poeng? My god, vi hadde 17 poeng. Vi hadde sånn 17 poeng da vi spørte 20 runder. Ja, men det er for syk bussen har mobba oss. Ja, og så er det fordi folk streamsniper. Hvordan folk går liksom over lonely, over til haunted. Og så drar folk til løkket. Det er aggressivitet. Ja, ikke sant? Det står hele tiden meg irriterende. Skriv ut kjærlighet som ser på. Endelig en bra. Det jeg kaller meg svett eller blackout med vinger. Mathias, jeg bopper deg igjen. Jeg sitter i stedet og sier på det. Ja, det er akkurat det. Han sitter ikke så tiss i buksa, for han synes det er så gøy. Han skriver, haha, streamsniper, de liksom, haha, du liksom. Juletrehuset? Nei. Mansion? Ja, selvfølgelig, har du trykket på. Nå må vi ta mansion, altså, det er... Hvis du drar folk dit, så er det streamsniper, altså. Jeg bare tar everyone. Bare vi drar dit, det er greit, men jeg skjønner ikke hvorfor. Det er du som er aggressiv. Jeg skjønner ikke hva han snakker om. Men skriv i chatter som ser på unntatt den aggressive griskrisen. Griskrisen. Det burde vært den tynne ungen. Red Dead Redemption? Han spiller Red Dead. Mathias, han spiller Red Dead. Det suger, altså. Jeg taper, altså. Taper. Jeg taper. Jo. Taper. Så kommer sikkert. Det er en sikle som spiller Red Dead 2. Og det er liksom
Inne føler jeg at jeg har lyst, men jeg kommer til å bli bomba. Ok, jeg tar øverste etasjen. Det er best at folk ikke dro i nå, ellers hadde jeg blokka dem for stream sniping. Gris. Hva er det med gris? Hva er det, Mathias? Du skriver ditt eget navn. Jeg kaller deg gris, ok? Fordi du er en, da. Gris, da. Du kan også lute over andre etasjen min. Nei. Niklas tenker bare, ja, men jeg kan gjøre det, da. Jeg kan, hvis du vil. Nei, det var jeg tenkte meg. Dette gamet skal jeg fly av. Ja, jeg fikk så jeg flydde av meg, ok? Det er ikke min feil, ass. Det er det, vet du. Så revva lut nå, vet du. Mathias, slutt å skrive sånn før jeg blokker deg. Abdullah er et sykt ord. Abdullah er et sykt ord, ikke sant, Mathias? Grønn pumper, da. Gjør det? Det er brutt. Ja! Den ligger liksom oppå der. Mathias, er det gøy å spille med det? Nå sitter han sikkert hjemme bare. Jeg spiller ikke med det! Jeg har en chatroom, sikkert. Sånn sitter han sikkert. Ok. Her ligger det 100 skil til deg. Jeg får aldri skil i det på dette der. Det er noe skil sted for nytt, da. Jeg ser bare at jeg luter litt bedre. Nei, jeg orker ikke å lute, det er sikkert i hvert fall. Jeg hater å lute nesten. Jeg vil se på at dere får noen points. Ja, da får du følge meg på streamen, ikke gå ut. Du, Mathias, vi har spilt et par games. Vi har gått for push, bare for å få poengene. Men nå har vi tenkt at vi skal campe for ikke få poeng. Ikke campe akkurat, om. Ikke pushe, da. Okay. Niklas perser på noe, som dere ser. Nei, jeg skulle lande foran deg. Wow! Mer enn 300 stein, altså. Og da 500 stein som er gjennom. Eller, vi flyr til Lonely. Kan du bare... Ja, så jeg skal bare på maks stein. Jeg tror nesten jeg kjører snart til Lonely selv. Men jeg har 405 stein. Ja. Vi trenger ikke å synge maksen igjennom. Du! Slurpa bit nørpa, ass! Hvorfor? Du vet, jeg tok en miniskill. Og en slurp. Og jeg har 99 skill. Forklar meg dette. Forklar meg. Jeg bruker en mini. Og så en slurp. Og da holder jeg noen der. Målt bra, det. Da styrer jeg da, ned. Så at jeg ikke mister det igjen. Hva er det du blir mobba av? Hva er det du mobba av? Vet du hvor de er? Nei. Jeg bare går etter sånn. Hei, kom hun! Nei. Det sto at jeg hittet noe. Noe, ja.
samme som sånn der X når det står at man hitter. Sånn stod det. Men da var det bare for den som er bøyda som vanlig, da. Hvorfor kjenner jeg det er for den bøyda inn? Hvor er flyet vårt? Her. Nå kan jeg kjøre. Ja, det er 36 liv, så det går bra. Kan du bare hente en utstyr? Skal vi ta hvert vårt, eller? Jeg bare luter inn her. Ok, bare kom til mitt fly. Skriv i chat der som ser på uten at Mathias har sagt, jeg vet at du er der. Skriv i chat der som ser på, jeg liker å abonnere til folk der. Og vi ser det fort da. Jeg kan prøve å treffe en lege så ser han. Men jeg vet ikke om den når den går sånn. Og digg da. Som jeg ser på to da. En for det fortet. Det er et fly til. Du, jeg har ikke mer av ja, takk. Hvor er den? Nei, den ble ut da. Den gikk dit jeg skulle. Det er det som er det verste. Vi må få... For det er to stykker igjen! Det er skulle bøsje, ass! For det er to stykker som dreper hverandre, ass! Jeg føler meg med på. Vi trenger poeng. Hitta en hitten. Hitta enda en liten. Herlig. Vi går for det.
du har pistol, ja. Niklas, ned her. Under her. Han er aimbotet med digel. Det er aimbot. Det er aimboter. Du, det er aimbotet med digel også. Ja. Hvordan traff han meg? Hvordan traff han meg? Han traff meg ut. Matti, vi kan, det går, kan du få flere poeng? Det svetter overalt. Nå går vi ikke for push, nå går vi bare for full camping, ass. Finner du lyst til å lage? Niklas, vi må klare det. Mathias skriver camp hard. Skal vi bare lande til for å prøve? Ja, men vi vet at vi ikke kommer til å få kjøpe. Ja, kan vi få 4 kills? Det er ikke 3 eller noe sånt. 4 kills, da får vi 1 poeng. Da trenger vi 2 til. Og da... Vi prøver da. Uansett, det er cirka en hemma til mansion. Nei, bussen. Men uansett, så jeg ser en ting. Da går vi på Clock Tower. Ja. Eller jeg tror jeg går her, kanskje. TT. Han sier TT, jeg må sjekke TT. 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 Hvorfor det? Hva er TT? Tomero Tempo? Sikkert det han mener. Altså. Jeg når ikke toppen av klokketårnet. Jeg blir dratt med den greia uten at jeg vil det. Ja, og så er det selvfølgelig... Hater for den, ass. Vi dritt, ass. Så vanlig, ass. Hvorfor lander du? Jeg ble tatt med den der greia. Spectating. Ta han. Det er din! Men! That's aim! Charnoxy! Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke greier å få point lenger. Takk, Mathias. Hva var det du skrev? Nice report. Reportet du? Ja. Reportet du han eller meg? Han. Du, Matti, nå må vi virkelig gjøre noe her. Vi har 48 minutter på oss. Vi må gjøre noe. Vi må enten camp. Enten camp. Ja. Hva da? Hvis ikke greier deg, så må jeg ta og klikke. Sånn, seriøst. Vi ser hvor bussen kommer, så går vi et sted. Jeg sjekker.
Jeg sjekker hvor vi går. Jeg går her. Takk, Mattia. Hvorfor går vi ikke mansion? Vi prøver mansion da. Mathias, hører du Matti? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg må sjekke hva han skriver først. Han skriver. Nice, nice. Skriv ja hvis du hører han. Stream sniper, stream sniper, stream sniper, stream sniper. Og det drar to stykker ut. Hva er sjansen for det? Hva er sjansen? Hva? Han har 1 HP! Han har 1! Nei, og nå faller jeg for å få mer liv, vet du. Ja, det er for så 99. Kan gå for slåpen. Husk. Husk nå. Ja! Herlig. Ok, Nå trenger jeg 2 kills til. Jeg kommer til å gå full set nå. Nå går jeg full set her. Matti, nå må jeg gå full set. Slutt å snu rundt at jeg skal gjøre den. Slutt å ha ord på å snu rundt at jeg skal gjøre den. Nå skal du kjøre helikopter, eller fly da. Hvorfor har han ikke lutet det hemmelige stedet? De hadde tatt meg hvis de hadde lutet det hemmelige stedet. Nei. Jo, de hadde fått pumpen. Det er ikke sikkert. Nei, men hvis jeg fikk den, tror jeg nok den kanskje hadde fått. Han også. Det er ikke stor sjanse, da. Det liker ikke verdens minst, heller. Jeg tror jeg tar Big Boss. Da har du jo en annen Big Boss, da. Jeg får 19 poeng. Hvis vi får 19 poeng, da sletter jeg Fortnite, altså. Ja, og jeg gjør det. Hvis vi gjør det, så sletter vi begge Fortnite. Det er ikke tull heller. Det er ikke mye at vi ser på filmen. Vi kan slette Fortnite, så får 19 poeng. Det var ikke mye igjen av den kista, for å si det sånn. Nei. Det er ikke mye gjennom det her, eller? Den kisten var altså borte. Igjen. Hvorfor tok du ikke Big? Hvorfor tok du ikke en Big Boy? Hvor da? På toppen. Det var ikke Big Boy der. Det er bandasjer. Nei, nå. Det er folk som har vært der, da. Eller så var det flyet mitt som kjørte gjennom huset. Jeg vet ikke.
jeg vet ikke om jeg så dem der borte. Vi bare har tenkt. Han er ikke så svært som min tid. Det er to stykker. Hvis jeg greier å ta disse to, så har vi ett poeng. Han er litt noob, eller? Han er litt noob. Faren min, når man er i fight. Ærlig? Vent da! Jeg hunger, ass! Sett unger! Ja. Jeg sletter Fortnite. Vi har hatt 17 poeng i 20 timer snart. Hva fucking var det? At folk skal være så å sette. Vi har 86 skudd. Hva om vi bytter server? Ja, men fremdeles jeg sletter for den, vet du. Uansett. Er du? Liv party? Nei! Skal jeg si deg hvorfor vi møtes og svetter? Niklas, en av grunnene siden vi møter oss etter kanskje er fordi jeg spiller på auto. Jeg skal bruke tid også. Asia! Motel. Kunne jeg ikke hatt han 1000 seere, og så kunne vi bare ta stream-knapp, og så kunne vi bare drept alle. Og bare fått easy wins og easy kills og sånt. Men sånn her, hvis jeg ikke greier det, sletter jeg for meg. Det tror jeg ikke. Vi har hatt 17. Eller jeg sletter det kanskje ikke, men jeg gidder ikke for meg. Vi har 17 points i 6 games. Greier, det kommer jeg sånn seriøst og sletter for meg, vet du. Og så laster den ned kanskje igjen. Så drar det folk hit. Jeg blir med hit, altså, fordi du drar folk mot. Ja, nå kommer jeg til å få det sassen i våpen, da. Jeg ser han. Hva fikk du? Grå jarl. Hva fikk du? Jeg hittet han 22 ganger.